God dag, folkens. Jeg skulle presentere litt av utstyret som jeg skal teste i løpet av sommeren for Spica Natur sine samarbeidspartnere. Jeg skal starte med teltet fra Helsport. Gimle Light-telt, som har fått litt kritikk for vindstabiliteten sin. I blant annet friluftsliv. Og jeg har jo pratet med dem som har utviklet teltet på Helsport og skal bruke det i sommer. Særlig på Island knytter det seg litt spenning til hvordan det her vil tåle vind. Det er jo et bra vindfang på siden her, men jeg har lyst til å finne ut for egen maskin hvorvidt det er holdbar kritikk eller ikke, som har vært levert for på Island, så skal det få kjørt seg. Det er blæst en nordavind fra alle kanter i løpet av et døgn kan gjøre, så det blir veldig spennende. Det er jo en del bardoneringspunkter også, og, som man tar i bruk uansett når det blæst. Det er et modifisert telt med påside stormskjørt. Rett og slett fordi at på Island er det dårlig pluggfeste det kan være, og da er det greit å kunne hive noen steiner på et sånt skjørt sånn at teltet står stabilt. Så det skal bli veldig spennende å prøve ut. Inni så er det jo helt fantastisk. Det er romslig. Høyt under taket, godt tørkenett. Bra ventilasjon, som vi også får prøvd oss på Island på grunn av at det er en del varme. Så det er jo det som er litt deilig med et sånt telt. Det er godt å kunne sitte oppreist, og veldig kjekt å kunne ha litt rom å boltre seg på. Så får vi se om det går utover vindstabiliteten eller ikke. Lagt ut en sovepose som vi skal ha med å teste i sommer. Alta. Komfort minus 4. Jeg er en kar som har vondt for å begynne å fryse. Det skal være litt kaldt før jeg begynner å fryse, så forventer jeg at soveposen er komfortabel i minus 4. Ofte så opplever man at soveposer ikke er komfortabel i praksis ned til det de skal være, bare i labben. Det mener jeg at det er ikke holdbart. Også veldig spent på pusteegenskaper, at det som ligger av fôr holder seg på plass. Blant annet i dunposer så kan det ofte flytte seg litt, sånn at du får områder hvor det bare er tekstil, og andre områder hvor det er bala sammen fyll. Det er opptatt at det skal holde seg på plass, og innefôret. Der har Helsport kommet opp med en par løsninger som er helt utrolig komfortabel å ligge i. Så jeg har blitt overrasket en gang der over hvor gode tekstiler det var. Og det er jo noe som teller for komforten. Fortsetter med Helsporting. Med klær. Jeg har valgt å kjøre på med softshell i sommer. Det er en liten risiko det. Jakke, softshell og bukse, softshell. Som, ja, jeg regner ikke med det skal holde meg tørr når det virkelig røyner på som verst med regn her. Jeg har jo prøvd det litt allerede og erfart at når det virkelig strir på, så må den tørre meg litt regntøy. Men det er jo veldig behagelig å gå i det store og hele. Så det skal bli interessant å se hvor mye det tåler. Og igjen, på en 16-dagers tur over Island, så blir det blir noe vannskyld. Så skal nok bli klok på det. Men det som lønner seg, når man har med softshell, har med tynn regnbukse og kun trekk utenpå. Så det blir kombinasjon. Så softshell vil fungere opp til en viss grad, og så regner jeg med at jeg vil ta i bruk regnbukse. Først er inne på siste del. Jeg har også en dagstursjekk som jeg driver og prøver ut. Den ble nok fint å bruke på Island, men har brukt den litt rann allerede. Ikke så mye at jeg har så mye å si om meg, noe annet at den er veldig romslig til å være en sånn liten dagstursjekk. Det var det som jeg må presentere fra Helsport i første omgang. Neste, vi har med oss produkter fra det, Janus. De produserer jo ullundertøy. Og de har skiltet med at de produserer tjukk ull for, hva de sier, krevende bruk i kaldt vær. Og det er jeg litt uenig i at man skal si, fordi at det går ikke an å bruke for tjukk ull, uansett kulde, når du driver med krevende fysisk aktivitet. Da blir det gjerne for varmt. Så jeg mener kunsten er å lage tynn og ull. Og Janus har kommet opp med noe de kaller sommerull. Nytt produkt, 25% tyngre enn den vanlige. Og det er den jeg skal bruke i sommer. Knytter seg litt spenning til for eksempel hvor godt det tåler friksjonsslit fra tung ryggsekk og sånn på ryggen. Og så har jeg med to ulike typer ullfrottesokker. Også de er fra Janus. Så
fra før så har jeg brukt verdens beste sokker. Og det er det Smartwool og Bridgedale som produserer. Og har enda ikke funnet norske sokker som er i nærheten av å matche dem. Jeg har blant annet brukt ulvangsokker, og det, de har så mye å lære at det har jeg sluttet å bruke. Jeg har ikke brukt Janus-sokker enda, og de sier de har lagt mye ressurser i å få til god kvalitet. Og det skal bli interessant å teste dem, for det jeg vil sammenligne dem med, det er det beste som jeg noen gang har prøvd. Det er Smartwool og Bridgedale, og det er verdensklasse. Til sist, og det får dere ikke så mye av. Så er den her. Det er en prototyp på en ny fjellstøvel fra Alfa-sko. Spika Natur tester jo sko for Alfa. Og vi holder på å utvikle et helt nytt produkt. Kan ikke si så mye om det, annet enn at jeg har brukt dem en del nå, og det er, ja, det er utrolig gode sko. Jeg har ikke hatt så gode sko på bena noen gang. Så det er vel egentlig alt jeg kan si. De må skal få kjørt seg hardt på Island i sommer, så får vi se om jeg har den samme tilbakemeldingen etterpå. Men noe sier meg at her er et produkt som blir bra. Så følg oss på tur i sommer, folkens. Både om opplevelser og om utstyr.